Hallo. Nå er jeg rett enda fra med musikkhullet her på Lambertseter. Og jeg gleder meg veldig til vi skal spille på de nynorske festspillene i år. Det skal vi gjøre med brask og bram. Jeg og min bror, Øsmund, storebror, skal spille der i hop. Det er ikke verst. Det er ikke hver dag vi gjør det. Og, men det tror jeg blir veldig bra. Vi har et kjempebra band, og vi har skulle gjøre et veldig flott program.